Og løp og angrep på. Trykk, nudler. Fortsett, fortsett, fortsett. Dobbelt til, dobbelt til. Ja! Hei, jeg heter Ahmed. Jeg står utenfor Intility Arena. Jeg har blitt sendt av Elkjøp og DNB til å gå inn i hovedkvarteret til Nordavind. Da skal jeg møte en av Norges beste League of Legends-spillere, Omid aka Touch. Og han skal vise meg livet til en e-sportsutøver. Jeg heter Omid, er 24 år, går under gamernikket Touch og er teamkapten for League of Legends-laget til Nordavind. Jeg har vunnet 3 norgesmestertitler og har spilt utenlandsk også. Hei! Hei, Ahmed. Omid. Hyggelig. Hyggelig. Og det er du som er League of Legends-utøveren? Det stemmer. Kult. Hvor lenge har du drevet med det? Jeg har spilt nå profesjonelt i 3-4 år, men har vel spilt i rundt 6 år til sammen. Nice. Så nå skal vi spille litt. Skal vi gå nå, eller? Vi skal spille litt, men først så trenger vi noe mat. Ah, ok. Bestille pizza, eller? Er det det vi skal gjøre? Nei. Det er det alle tror, men for å prestere på et profesjonelt toppnivå, så trenger vi sunn mat og riktig kosthold. Ah, greit. Ja, så i dag skal vi lage laks og grønnsaker med poteter. Ja, din favoritt. Ja, en av mine favoritter. En av mine. Og siden du er litt uerfaren på kjøkkenet, så tenker jeg at du kan begynne med å skrelle litt gulrøtter. Ja, jeg er litt erfaren, men... Du må også tenke på det at selv om du reiser rundt, så er du med i en turnering, og du må fortsatt ha energi og spise sunt og sånn. Og hvis du spiser mye pizza og burger, så blir du veldig trøtt i kroppen og slapp og mister litt fokus. Så når du er ferdig med gulrøttene, så kan du begynne på litt gulrøtt. Jeg skal kutte alt det her. Ja. Da gjenstår det bare én ting, og det er å smake på retten. Jeg lover å bruke kniver for oss. Ja, men jeg er en vild mann. Jeg bruker bare gaffel. Ok, fader, vi fikk det der, da. Ja, det var godt. Nå kan jeg vinne i LOL, føler jeg. Nå som jeg har spist denne retten. Eller må jeg gjøre noe mer? Må jeg, eller? Da, har du spist denne retten, så er du på god vei. Du har et rankingsystem der de beste på en måte er på toppen. For å bli oppdaget, da, så er det godt bra for deg selv å være høyt rangert. Da får folk opp øynene for deg, og så kontakter de deg, og så er det lettere å komme inn på lag. League of Legends da, det er et lagspill der du spiller 5 mot 5, og det handler om å ødelegge motstanderens base. Så nå skal vi to spille på lag mot 5 andre, og så satser vi på at vi er de som ødelegger de andres base, og at ikke de ødelegger vår. Hvordan bestyrer jeg? Hvordan... det her nede, eller her oppe? Det er musa. Musa bruker du til å styre hele der. Men nå må du bevege karakteren din til topplane. Topp, topp, topp. Opp til meg. Jeg må opp til deg. Jeg er helt opp. Men... Høyreklikk. Du må høyreklikke hele veien. Okay. Sånn. Det er viktig å trykke mye. Nå, her skal du bli sterke i fingrene. Ok, jeg må sterke det. Du skal ikke bruke piltasten. Hvorfor skal jeg ikke? Jeg må bevege meg. Okay, jeg finner fra. Jeg finner fra. Nå må du løpe tilbake. Nå dør du! Du døde. Når motstanderen begynner å angripe deg, så bare backer du litt tilbake. Bare løp og angrip på. Trykk ut, trykk ut. Nydelig. Fortsett, fortsett, fortsett. Dobbelt til, dobbelt til. Ja! Hva gjorde du? Nice! Deilig. Nice. Endelig. Ditt første kill. Hvordan føles det? Det føles ganske bra. Jeg skjønner hvorfor du driver med det her, egentlig. Altid ha fokus på karakteren din, ikke vims rundt og prøve å ha fokus på det jeg forteller deg. Okay, fokus, høre på deg. Da starter vi. Okay, hvilken lane skal vi ta nå? Så jeg kan vi kan enten gå i samme lane, eller så kan vi gå i hver vår lane. Hvilken vei gikk du da? Jeg gikk helt i bot lane. Våre champion skal gå nede. Jeg skal også ned? Ja, så må du huske å levele opp de spillene hver gang du får levele opp. Men nok prat. Skal vi ta oss og knuse motstanders base og... Ja, vi må jo vinne der. Ja, da kjører vi bare på. Ok, gå tilbake. Gå tilbake, ja. Vent til vi får creeps. Nice. Ta tårn her også. Gå tilbake, gå tilbake. Du kommer til det. Ok, da bare pusher vi de minionsene her, og så knuser vi motstanders base. Victory. Nice. Din første seier? Første seier av mange, føler jeg. Jeg kommer til å ta over gamet, men takk for at du har lært meg League of Legends. Da. Jo, bare hyggelig. Det var gøy å ha deg med. Ja. Trenger sunn kosthold, trenger fokus. Det er det man trenger for å vinne det her. Det stemmer. Ja. Så lykke til med karrieren. Håper vi møtes en dag. Takk. Ja. Da snakkes vi. Det gjør vi. Ha det bra. Ha det bra.